din egen tro og bekjennelse og på Jesu Kristi befaling, så døper jeg deg til Jesus Kristus i Faderen, Sønnen og den hellige ånds navn. Begraves med Kristus, oppreises med ham for å vandre et nytt liv. Halleluja! Dette er Pinsemenigheten Berøa i Oslo sentrum. Her er Lise og Ludvig Karlsen forstandere, ledere av menigheten. Hver torsdag kveld er det møte, og da er det gjerne andakt, vitnesbyrd, dåp og masse sang på programmet. Han, gå i hast ut i byens gater og streder, og før hit inn de fattige, og vannføre blinde og lamme. Og tjeneren sa, Herre, det er gjort som du bød, og det er ennå rom. Da sa Herren til tjeneren, gå ut på veiene og ved gjerdene, og nød folk til å komme inn, så mitt hus kan bli fullt. Og jeg tenkte på for oss som har fått lov å ta imot Jesus, vi har fått en kongelig innbydelse å gå ut med, og vi har fått beskjed om at vi skal nøde mennesker å komme inn. Og det er det vi gjør når vi har møter, og vi prøver å få lov oss å fortelle om hva Jesus har gjort i våre liv, og at han kan gjøre det samme i ditt. Og på Jesu Kristi befaling så døper jeg deg til Jesus Kristus i Faderen, Sønnen og den hellige ånds navn. Begraves med Kristus, oppreises med ham for å vandre et nytt liv. Halleluja! En formiddag i uka holder menigheten kafé. Det dufter av linol i lokalet når sniffere og uteliggere henter seg matpakke eller en tallerken suppe. I dag har menigheten også fått et parti nye sko til utdeling. Ja, det var 42 sko. Var det så? Var det så? Jo, det synes jeg. Ja, men nå er det... Har du en jakke til meg? 2,54, tenker jeg. Da blir det skoene mine. Ha det bra. Hvordan går det med dagsenteret? Vi sliter, prøver å få det til. Jeg har vært nede og spurt ut, vel? Fordi det var jo så snill opp meg en kveld. Så vi får prøve om det. Ja, men sønderen har vært bare avvist hele veien, og det... Håper det vi også. Jeg tenker på kanskje vi ikke har noe steder å bo og sånn. Ja, det er klart. Jeg fikk ikke vindersko, jeg fikk ikke noe steder. Ikke fikk jeg jakker noe som helst, altså. Har du sommerjakker? Nei. Sommerjakker, ja. Triaføy, kunne du bruke det? Det. Kunne du bruke triaføy? Nei, er du vill? Åh,
evangeliesenteret. Lise og Ludvig Karlsen leder også de såkalte evangeliesentrene, rehabiliteringssteder for rusmisbrukere. Ja, hallo, det er Lise. Ja, det kan være muligheter til, vet du. Men... Nei, jeg skulle nesten ha snakket litt med deg først, da. Kan du komme opp på kontoret her en dag til meg? Hvor mange slike henvendelser fra folk som vil inn kan dere få i løpet av en uke? Ja, det kan faktisk variere mellom 100 og 200 stykker. Hva skal skje med en klient som søker plass her? Hvor mye må han gjennom før han kan få plass på et evangeliesenter? Ja, det har jo litt med å finansiere oppholdsutgifter og sånn, og noen må vi be om å henvende seg til sosialkontoret for å få dekket det. Men stort sett så hjelper vi til med det meste bare de kommer hit da. Er sosialkontorene velvillige til til å gi folk opphold hos dere? Det har jo blitt bedre, men jeg må si det har vært en tung vei å gå, og ikke alle sosialkontor er like velvillige, for sånn som vi opplever at de har sine egne tilbud i fylkene bortover, og da vil de gjerne at klienten skal oppsøke det først og prøve det før de prøver evangeliesenteret. Men nå har vi fått høre det at de skal ta hensyn til klientens ønske, så hvis han ønsker seg på et evangeliesenter for at han mener det er det rette, så burde han få lov til det. Synes du at dere møter, skal vi si, mye kritiske spørsmål til det dere driver med fra helsevesenets side? Ikke nå. Vi har opplevd at vi har fått anerkjennelse. Både på grunn av fra storting og regjering, vi fikk jo en støtte i år på 8 millioner kroner. Og det ser vi på som en god anerkjennelse fra storting og regjering da. Vi kaller oss for evangeliesenteret, så alle skal vite hva vi er for noe. Vi driver med evangeliet, og der er det da kristen omvendelse da, som blir praktisert. Også at vi har møtevirksomhet, fører disse menneskene inn i menighetsliv, får et ny omgangskrets å komme til, andre mennesker, folk som er opptatt med andre ting enn rus da, og det er en veldig bevarende makt i det da, å komme inn i et nytt miljø. Men hvis noen altså ikke ønsker å høre om Jesus, så har de ikke noe plass hos dere? Nei, det er jo vanskelig da, men vi har jo opplevd at det kom en kar til oss. Han var hos oss i 3 måneder og reiste derfra, og han skrev i en avis senere at jeg var der, og noen klarte å tørrelegge meg, men noen klarte ikke å frelse meg, så gjerne var liksom skrøyt fælt av det da. Og, men vi er jo glad for det at den ble tørrelagt, og håper jo at vi skal få se på møtene siden vi. Jeg husker da vi bodde oppe på Hamar og skulle starte dette første evangeliesenteret, så var det en god del som ønsket å være med og støtte oss. Og jeg husker jeg begynte med en sånn liten skoeske da, hvor det fikk 40... opp til 50 navn, som var villige til å gi 50 kroner hver i månedsbeløp. Og det var liksom starten til å få støtte fra kristenheten i Norge. Og etter en tid da, så utviklet dette her seg, og i dag har vi faktisk 25 000 givere, og vi har jo en omsetning på 29 millioner i dag. Det første evangeliesenteret åpnet på Roa i 1983, i de gamle lensmannskontorene. Ludvig kjente stedet fra den gang han ble brakt inn her med håndjern på. Nå har vi 229 plasser for familier og enslige personer. Og vi har 17 hjem som er i drift, da, men vi har åpnet alt i alt 31 hjem. Men noe har blitt lagt ned på grunn av økonomi og litt uhensiktsmessige grunner da. Så det er 17 hjem som er i drift i dag. Det er folk som er innom dere som ikke klarer seg, som sprekker, går jeg ut ifra. Ja.